Dette er fra Microsoft in Education, MIE. Her har jeg en bruker, og her øver jeg på å bruke alt av Microsoft sine programmer, for eksempel alt i Office da. Og da går jeg inn på Training og Courses, og så kan man velge om man vil jobbe med Office 365-programmer, ha kurs som dreier seg om de forskjellige programmene da, eller hvordan også pedagogisk bruk, og noe er jo veldig sånn amerikansk, men veldig mye kan jeg bruke i norsk, altså ikke i norsk fag, men i norsk skole. Så er det noen som ikke er helt oppdatert, men veldig mye jeg kan bruke. Men her bruker jeg mest kurs og lærer selv, men det er fullt mulig å dele og legge ut det man selv har lært, og hvordan man selv har brukt disse Office-programmene. Og det er vel det som er meningen da. Skal vi se her, jeg skulle egentlig bare vise at det er veldig motiverende, fordi at man tar kurs, og det tar litt tid, og man løser masse oppgaver. Men vil den ikke gjøre noe her. Og her ser du liksom at alt jeg har fått, jeg har fått sånne badges, og så sier det, får jeg forskjellig for hva jeg har lært, og hva jeg får til. Det er forskjellige nivåer. Noe er veldig lett, og noe har jeg brukt masse tid på å lære. Her ser du at jeg har hatt kurs i OneNote og i Sway, blant annet. Kjenner du igjen der.